Her har vi en kar som ferdig registrert. Ja. Stiller de? I minus 80 kilo, deportantklasse. Ja, kult. Ja. Jeg er jo kamuflert helt fra Finnmark. Og jeg prøvde å plassere dialekten her. Ja. Helt fra Finnmark, ja. Du har reist langt da. Ja. Det er jo første gang, så... Spennende. Blir spennende. Hvor er du fra? Havøysen. Mellom Hammerfest, Alta, Hongningsvåg. Det var ikke det strongman der for et par år tilbake? Ja. Ja, riktig. Det var det. Ja. Det er finere vær her enn hos dere. Ja, det er jo mye varme her enn der oppe. Det er fullt snestorm der oppe, så... Nei, det blir spennende. Hva veier du inn på? Hva? Hvor mye veier du inn på? 69. 69,5. Fornøyd med formen? Ja, ganske fornøyd. Ja. Men... Jeg har ikke sett motstand enda, så jeg vet ikke. Du har gjort så godt du kan i hvert fall. Ja, sånn skjedd. Så, ja. Masse lykke til i morgen. Ja, yes. Her har vi en kar som stiller i. I minus 8 debutant. Hvor gammel er du? Jeg er 7 år. Hvor lenge har du gått på diet? 4 uker. 4 uker? Kødder du, eller? Nei. Ja, noen som er det. Hvor mye har du gått ned da? Jeg har gått ned 5 kilo, faktisk. Men da har du jobbet bra. Ja. Ser du noen passeringer, da? Med buksa på. Ja, bare rive av der, du. Det er ikke noe å be for. Ingen er gladere enn Jorunn. Du, jeg har løpt opp på hyllene. Nå har jeg på en måte vært på så mange år. Bra form, altså. Ja, kjempebra form. Ja, fy fader. Jeg liker det når man klarer å strype deg fra. Det der er litt sånn å tenke litt på hyllene. Er du god i spill? Ja, du er mål. Ikke nødvendigvis. Jeg har akkurat byen som jeg kjenner at det er... Bra, altså! Kroppen min er ikke egenmatisk som er nok. Jeg må ned 10-12 kg til det er det. Det blir bra det, ja. Hvor lenge har du trent? Jeg har trent siden jeg var 16, men jeg har spist drittmat 50 egentlig mest. Ja, ja, ikke sant? Nå blir det skjerpings. Sånn er det. Ja, det er bare å fortsette. Ser bra ut. Hva heter du først da? Niklas Tønnheim. Masse lykke til i morgen. Tusen takk.